Ja, det er jo der i Efeserbrevet. Vi holdt på litt i andre kapitlene, sa du og grunnet litt her og tenkte på at vi må en tur tilbake til første kapittel. Jeg var inne på det sist med disse ordene «oss» og «vi», som alltid brukes i forbindelse med utvelgelsen. Det skjedde på ett tidspunkt, på en tid hvor det ikke fantes tid. Det var ingenting som delte tilværelsen opp i før og nå og fremtid. Det var ingenting av det. Men der utvante Gud oss altså fra evighet, samlet, og alle lemmene på legemet ble utvalgt samtidig. Men dette legemet, som er det universale legemet, som skal fremstille, han skal fremstille sin brud, ikke sine bruder, ikke bruden fra den første menighet, og andre, tredje, fjerde, femte, sjette og sjuende, men hele sitt folk, skal han fremstille for seg selv. Det er ikke noen andre å fremstille det for der oppe. Men det er for seg selv han skal fremstille sin brud. Og de blir individuelt kalt som lemmer på legemet. Det var vi inne på sist. Men det er litt interessant med dette som vi finner i første kapittelet, de hellige Efesus. Altså det er det samme hvis du ser i vers 3. Han som har velsignet oss med all velsignelse i himmelen i Kristus. Hvis du tar i det fjerde verset, liksom han utvalgte oss i ham. Femte verset, i det han i kjærlighet forudbestemte oss. Sjette verset, som han gav oss i den elskede. Og sånn kunne du gå ned igjen i åttende vers, som han rikelig ga oss i om all visdom og forstand. Sånn finner du i det niende verset, kunne gjøre oss sin viljes hemmelighet, så er det altså et oss. Og det er veldig viktig å forstå det, at det er et oss. Og at det er oss, og det vi er begrenset. Det er akkurat som jeg skrev en artikkel, eller hva skal jeg kalle det, om dette ordet alle. Og det er kanskje noe av det som har vært spredt til flest på utsiden av vår rekke, og som jeg har fått kommentarer for det ligger jo der på internett også. Dette med alle, hvem er alle? Og nå er debatten oppe for fullt i alle kristne blad, det er ikke så mange av de, men noen er det. Tenk på Dagen og Vårt Land og Norge i dag, de tre kristne riksavisene. Og i mange andre kristne sammenheng, som jeg har prøvd å følge med, er debatten nå for fullt ute og kjører. For denne nylig avgåtte biskopen, som gikk av for aldersgrensen, som heter Tor B. Jørgensen, han kjører nå sterkt ut med den gamle universalismen. Dette som apokastapis, som det heter, som betyr at alle ting skal gjenopprettes. Altså universalismen, det er en gammel vranglære, at til syvende og sist skal alle bli frelst. Og begrunnelsen for det er jo mange ifra Bibelen, fordi man misforstår Bibelen. Men en av hovedtankene som ligger gjemt i dette, er jo at Gud aldri kan tape et slag. Han kan aldri tape om for djevelen i en kamp mot sjelene, om sjelene, men at det alltid, at alle skal vinnes. Så du kan si at Ole Hallesby, den gamle norske teologen, i 1953 så talte jo han om helvete og to utganger av livet, som jo er de kristnes syn på det, at livet her har to utganger, en til evig fortapelse, og en til evig herlighet, samme Gud. En til å pines og plages av djevelen, og en til å oppnå Guds gunst og herlighet. Det er de to utgangene av livet. Og det er jo det som har gjort at de har de stakkars medlemmene som de har, det er jo skrekken for å havne der nede i stedet for der oppe. Hele den katolske kirke er jo bygd på dette gamle konseptet. For der finnes jo skriftsteder i Bibelen, som de da bruker til støtte for universalismen. Og dere hadde vel en pastor som trodde på det, er det ikke det? Hans Sjøberg. Ja. Hans Sjøberg trodde jo på universalismen, han var jo pinsepastor. Han fikk vel tilstrekkelig motbør for det, men han fortsatte jo å virke for det. Og sånn er det at kirken klarer ikke helt å si til disse
at jeg må ekskommuniseres eller ekskluderes fra vår kirke, fordi at det er så mange skriftsteder som gjør de andre rettroende usikre. Men det pussige er at denne biskopen som har sverget troskap, de sverger jo troskap, til å styre kirken etter Augustana, altså etter den lutherske kirkens bekjennelseskrifter, og i dem inngår den atanasianske trosbekjennelse, og i den atanasianske trosbekjennelse, som Jesus hadde skrevet 4-5 av 4 sider om i dag, vi må ut med dette, det er mange mennesker som ikke skjønner noe av det, så ligger det jo i en av paragrafene, det er jo 40 paragrafer i trosbekjennelsen, så ligger det jo det at han skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Ikke sant? For ned i dødsriket. Altså, i Augustana ligger det en bekjennelse av det evige helvete. Så er det det at man henger seg opp i sånne skriftsteder som for eksempel Åpenbaringen 21, vers 4. Se, jeg gjør alle ting nye. Og hvis man ikke skjønner noe mer enn en vanlig norsk biskop skjønner, så kan man jo forstå det. At se, gjør alle ting nye, så er det en fornyelse av jorden. Men det med fornyelse av jorden innbefatter jo at han har tilintetgjort den gamle jorden. Så det er ikke sånn at han fikser og flikker på det gamle, og får til å make up litt. Det er jo ikke det sånn. Men vi har jo sånne skriftsteder som at når jeg blir opphøyd fra jorden, skal jeg dra alle til meg. Det er jo det at for meg skal hvert kne bøye seg, og hver tunge bekjenne at Kristus er Herre. Til Gud Faders Herre. Sånne skriftsteder får jo disse menneskene til å tro at alle gjelder alle. Og ikke det alle som Bibelen definerer som alle. Det er alle de utvalgte. Derfor er læren om utvelgelse veldig viktig for dem opp imot den vranglære som i dag sniker seg inn overalt, og som er så tiltalende selvsagt, at det er ingen som går fortapt. Det er ingen som mister evigheten i samme Gud, men alle skal inn der. Det er jo klart at det er veldig tiltalende forkynnelse, og den slår selvsagt an. Og flere teologer går nå ut og erklærer sin enighet med Jørgensen i dette. Selv er han jo selvsagt ikke noe gjenfødt menneske, det skal man ikke ha hørt. Jeg følte en debatt med han. Man skal ikke høre lenge på det, for man skjønner. Men det er jo et tankekors. Det var ikke det vi skal prekomme. Jeg vil bare si det sånn. Vi må være litt orientert om ting som skjer i den verden vi lever, i det landet vi lever. Nei, det er jo et tankekors at en folkekirke som er Guds kirke på jorden skal ha plass til alle. Men Guds himmel har altså ikke plass til alle. Så må jo biskopen ha lov til å overføre folkekirketanken til den evige kirke. Ikke sant? Men det vil de altså ikke. Kirken her nede er for alle. Men himmelen der oppe, den er ikke for alle. Den er for dem som har mottatt kirkens frelse. Den er ikke for oss heller. Den er for de som har mottatt kirkens frelse. Og kirkens frelse, den formidles gjennom sakramenter. Formidles ikke gjennom tro, men den formidles gjennom andres tro. Og symboler. Sakramenter, det er en ting som i seg selv har forvandlende kraft. Sånn som dåpsvann, sånn som nadværsakramentet, som i seg selv helliges til å bli Jesu Kristi legem og blod, eller så tilstedeværende at du blir delaktiggjort i Jesu legem og blod, ved bare simpelthen å svelge det ned den naturlige svelget. Nå skal vi heller se litt på litt viktigere ting enn det, men det er viktig for oss i Nardus å holde fast ved troen på at alle oss, vi er sterkt knyttet til de utvalgte. Hvis vi mister deres syne, så havner vi snart i samme sumpa som alle de andre. Også pinsevennene er veldig usikre i dette spørsmålet. Fordi man har ikke lenger å gjøre med bare uvitende dumhuer, som på grunn av sin mangel på kunnskap svelger rått og råttent ordet helvete. Mange da vet at det står ikke i Bibelen. Nå kan du si at
Når Jesus sa, hvorledes vil dere unnfly helvetes dom, står det i vår bibel, ikke sant? Hvorledes vil dere unnfly helvetes dom? Og ordet helvete ble brukt noen få ganger i Bibelen. Det står jo ikke i grunnteksten. I grunnteksten på den greske Bibelen, så står det, hvorledes vil dere unnfly Gehennas dom? Gehenna var jo søppelplassen, som var der på østsiden av Jerusalem, på den andre siden der, ute mot Hinnomstad. Så tror vi at det var det Jesus sa, hvorledes vil dere unnfly Gehennas dom? Så var det ikke det Jesus sa likevel, men teologen har valgt det som en slags mellomløsning mellom helvete og det han virkelig sier. Han sier, hvorledes vil dere unnfly Hinnoms dom? Hinnom, for Jesus tar til hebraisk og aramesk, og der heter det Hinnom. Og alle visste hva Hinnom var. Det var der hvor Tofets alter sto, der hvor man offret sine barn til avguden Tofet. Offret dem for å få del i det evige liv, så offret man et stedfortredende offer for seg selv i helvete, i det helvete som Tofet sa. Nå skal vi gå tilbake til Efeserbrevet 1. Og der står det i vers 7. I hvem, altså Jesus, i hvem vi har forløsningen ved hans blod, syndens forlatelse etter hans nådes rikdom. Forløsningen ved hans blod. Dette ordet forløsning, forløse, det å kjøpe fri, det er et veldig sentralt ord, både i det gamle testamentet og nye testamentet, og det er lagt ned i det gamle testamentet gjennom mange forbilder. Det er et ord som man må forstå, for å forstå hvilken stilling vi er i, at vi er forløst. Vi er kjøpt fri. Vi er satt fri. Alt førstefødt i Bibelen måtte løses ved en løsepenge. For den hørte Herren til. Alt førstefødt hørte Herren til. Og for at mamma og pappa skulle beholde det førstefødte barnet som hørte Herren til, så måtte du betale Gud en sum for det. Måtte du betale en løsepenge. Akkurat som for alt det andre førstefødte av budskapen som ble født, hørte Herren til. Så var det også at det førstefødte i hjemmet hørte Herren til. Alle som skulle gjøre krigstjeneste måtte betale en løsepris. Det måtte betales en løsepenge for å være med. Det er dype bilder i det, vi skal ikke komme inn på alt det. Men alle jordeiendommer, de måtte løses med en løsepenge. For det jordeiendommene tilhørte Herren. Hele jorden tilhørte Herren. Så det måtte løskjøpes. Og så husker vi at Rutt, hun måtte løskjøpes. Hun var en moabitisk kvinne. Hun var etterkommer etter Moab, som ble avlet og unnfanget i blodskam. Så hun måtte løskjøpes. Og hennes rett til å være i Israel måtte kjøpes den retten til. Til å være blant Israels folk. Alt det har vi hørt om igjen og igjen. Så det skal jeg ikke ta opp. Så ble hun løskjøpt av Boas. Men Boas, han måtte også løskjøpes. Som alle andre, så måtte han løskjøpes. Sånn som det gamle testamentets pris var. Var han den førstefødte, så var også han løskjøpt. Alle måtte ha en løskjøper, selv om de ikke hadde det. Iblant mennesker, så er det sånn som Jobb sier. Jeg vet at min gjenløser, min løskjøper, han lever. Det er noe som vi alle sammen må vite. Etter loven så måtte alle, etter Guds ord, så måtte alle som skulle gå inn i løskjøperrollen, altså de som skulle løskjøpe noen, betale en pris, de måtte, når det gjaldt mennesker, de måtte være i slekt med den som det gjaldt. Og jeg har slått opp noen skriftsteder i Bibelen, 3. Mosebok, 25, vers 47-49. Når en fremmed eller innerst hos deg kommer til velstand, og en av dine brødre som bor nær han, blir fattig, og må selge seg til den fremmede som har tilhold hos deg, eller til en som stammer fra en fremmed manns slekt. Da skal han kunne løses ut etter han har solgt seg. En av hans brødre skal løse ham ut, eller hans farbror, eller hans farbrors sønn, eller en annen av de nærmeste slektene han har sett, skal løse han ut, eller får han råd til det, da skal han løse seg selv ut. En i Israel har blitt så lut, kar fattig, at han ikke klarte seg, så kunne en
en fremmed, en som var i Israel, kjøp han som slave. Men han hadde rett til å bli løskjøpt tilbake igjen til frihet gjennom en av sine nærmeste slektinger. Det er det som Gud sier til Moses. I Ruths bok 22, som jeg siterte fra eller nevnte, og Naomi sa til henne om Boas da, denne mannen er en nær slektning av oss, han er en av våre løsere. Han er en av våre løsere. Han er en av våre løsere. Det var flere, og det husker den andre som ble fremstilt, som var nærmere slekt, og som ble fremstilt som første retten til å løskjøpe Ruth ut. Han ble tilkalt, og han måtte erkjenne at jeg har ikke råd til det. Moses sa at du må ha råd til det. Du må være i slekt, og så må du ha råd til det. Du kan ikke ta den på avbetaling. Du måtte ha råd til cash og kontant og betale ut. Så han hadde ikke råd til det, og derfor så gikk anledningen over til Boas, og han kjøpte henne ut. Han hadde råd til det, og han var i nær slekt. Det er jo et veldig fint bilde på det som skjedde med Jesus, og som vi har vært inne på, at den første til å løse oss ut ifra synden, det var loven. Loven fikk anledning først og sier, kan du makte å løse ut bruden, de utvalgte? Kan du makte å løse dem ut? Loven rister på hodet og sier, jeg har ingen makt. Det er ikke ett menneske som har klart å bli løskjøpt ifra synden gjennom loven. Så jeg gir opp. Og så da går den retten over til den andre, som da er nåden i Jesus Kristus. Det er veldig fine bilder som ligger gjemt i det. Så det var slik også at denne løseren på Ruths tid, han måtte erkjenne at jeg har ingen løsemakt. Og sånn måtte loven erkjenne. Der står loven, den var maktesløs ved kjødet. Romer 8 sier at lovens krav, det var maktesløs ved kjødet. Den hadde ingen å stille opp med. Slik var det med Moses. Husker du da Moses var der ute og Gud talte til ham om at han skulle befri 2-3 millioner israeliter fra Egypten? Og Moses får beskjed av Herren, ta av deg skoene. For det var tegnet på at du ikke hadde makt til å løse. Det var at den som ikke hadde makt til å løse skulle ta av seg skoene. Det var tegnet. Gammelt testamentet tegnet. Den som ikke hadde makt til å løse behøvde ikke å si det. Han bare kunne ganske enkelt knytte av seg skoene og sette i det. Parkere seg. Sånn var det med den i Ruths bok, ikke sant? Den tok av seg skoene. Og så var det med Moses. Ta av deg skoene. Moses tok av seg skoene. Husker du da de kom inn i landet, og Josva møtte herføren over Herrens her? Ikke sant? Ta av deg skoene, sa Herren. Hva betyr det? Det betyr at både Moses og Josva måtte erkjenne, vi i oss selv har ingen løsemakt. Vi overlader til en større løser enn oss å løse ut folket, og føre dem frem. Og det var jo Herren som var det. Så det måtte være i familie. Om Jesus står det i Titus 2 og vers 14, han som ga seg selv for oss, for å forløse oss fra all urettferdighet og rense seg selv, et eiendomsfolk, nidkjært til gode gjerninger. Her er det at han erkjenner at jeg har makt til å løse ut, jeg har løsermakt, jeg har kapital, åndelig kapital, jeg har kraft til å løse ut de som er min eiendom. Han løste ikke ut hele verden. Sånn som så mange forkynner, han løste ut de som han hadde eiendomsrett til. Et eiendomsfolk. Det er klart at et eiendomsfolk, sånn som det er fremstilt i grunnteksten, er et folk iblant andre folk. Det er et folk iblant andre folk. Det er ikke et folk som hele verden, som rommer hele verden, alle, men det er de som er eiendomsfolket. I Åpenbaringen 5. kapittel, husker du, der gråter Johannes, for det var en bokrull, skjøte, sånn som vi oppfattet, det var for å seile med 7 seil, og ifølge Jeremias, når han kjøpte denne marken av Anamel, i Anatots mark, av sin fetter Anamel, så er det at han skulle forseile kjøpebrevet innvendig og utvendig med 7 seil. Og det er et tegn på at det er bare den som har eiendomsretten, som har retten til å bryte de seilene, og erklære her at her ser du, her er mitt navn, her er min, det er min eiendom. Det er min eiendom. Så når Johannes gråt, han så der kom en bokrull, og ingen kunne gjøre eiendomskrav på det som stod i bokrullen.
Det er livets bok i lammet. Det er retten til hans eiendom, som hans eiendomsfolk lå bak forseiling. Og du og meg hadde ikke vært frelst hvis det ikke var en som hadde retten til å bryte seilene. Og det hadde han kun fordi han hadde kjøpt eiendommen. Han kunne bevise at jeg har kjøpt den. Hans navn var i det. Og derfor så var det at han kunne bryte. Du vet, da kom lammet frem, ikke sant? Lammet har seiret og har rett til å åpne boken og bryte seilen på den. Det er veldig fint at det, i den boken står det evige dokumentet hvor ditt og mitt navn står, de som var skrevet inn i skjøtet som hans eiendom. Det var hans eiendom. Det var ikke skjøtet hverken på Israels land eller på Norges land eller på verden som sådan. Det er ikke det. Det er ikke det han har skjøtet på. Gud har ikke skjøtet på denne verden. Gud har ikke skjøtet på denne verden. Han har skjøtet på et nytt folk og en ny verden. Alt det andre, det er overlatt i syndens og Satans makt inntil sin tid. Og når Gud da skal åpenbare sin herlighet i denne verden, så er det en ny himmel og en ny jord. Alt det kjenner vi godt til. Men om Jesus sa i Matteus 20, vers 28, liksom menneskesønnen ikke er kommet for å la seg tjene, men for selv å tjene og gi sitt liv til en løsepenge for mange. Ikke for alle, men for mange. Og hvem er de mange? Det er de som han kaller alle. Det er de som er alle sine. Men Jesus, han var også i slekt med menneskeheten. Så kan du se, han kunne forløse menneskene som menneskehet. Så var han i slekt med menneskeheten, for han var Adams sønn. Hvis du leser Jesu ettertavle ned igjennom, så havner det sønn til den, sønn til den, sønn til den, sønn til Adam. Ikke sant? Så Jesus var i Adams ettertavle etter kjødet. Allikevel så vet vi at det foster som lå inne i Maria var ikke av Adam. Men det var født av en kvinne som var av Adams slekt. Sånn er det. Jeg har tenkt på Apostlens gjerninger 17, vers 28. Da står Paulus på Areopagus. Han står i Aten på filosofiens høyder der og diskuterer med de stoiske visdomslærerne og epikurekerne. Han diskuterer med den, så sier han som en av deres skaller har sagt, vi er også hans ett. Ikke sant? Så sier han, Gud lot mennesker ett blod bo over hele jordriket. Står det ikke det? Gud lot mennesker ett blod bo over hele jordriket, men han satte faste grenseskjeller med deres bosteder, for at de på den måten skulle søke Gud om de kunne finne ham. Han lot mennesker ett blod bo over hele jordriket. Var Jesus i den rekkefølgen som Paulus sier, av ett blod? Da er vi alle sammen av Guds blod, for der så om Jesus at det var Guds blod som fløy til hans år. Han fikk ikke blodet hverken av faren eller mora. Det var Guds blod. Det var det eneste blod som kunne sone for synd. Alt annet blod var infisert av syndefallet. Og begynner å si at det kan komme en ren av en uren. Hvis Jesus hadde vært født av urent blod eller av mennesker, så hadde ikke det kunne finne sted. Så Paulus bare betegner at i menneskeheten har Gud en farsrolle ifra begynnelsen. For når det gjelder av disse menneskene som er i verden, så står det om de utvalgte Abraham, der står i Hebreerbrevet 2:16, for Abrahams ett tar han seg av. Abrahams ett tar han seg av. Han tar seg ikke alle mennesker, men Abrahams ett tar han seg av. Alt dette har vi vært såpass inne på før, men hvis du tar ut det i Galaterbrevet, i det 3. kapittel og det 16. verset, så står det, nå ble løftene gitt Abraham og hans ett, og han sier ikke, og dine ettlinger, som er mange. Han sier ikke til Abraham at løftet er gitt til deg og dine ettlinger. Han sier ikke det. Han sier det er gitt til deg og din ett, i en tall. Ikke som er mange, men som om en, og din ett, og dette er Kristus. Hvis du går til vers der er det 29. verset. Så sier han, men hører dere Kristus til, da er det jo Abrahams ett arvinger etter løftet. Gud har et skjøte som omfatter Abrahams ett etter løftet. Det er en avgrenset eiendom.
inn ett i Romerbrevet. La oss ta det med når vi holder på med dette. I Romerbrevet i det 9. kapittel og det 6. vers så står det: «Dog ikke som om Guds ord har slått feil, for ikke alle som er av Israels ett er derfor Israel, heller ikke alle, fordi de er Abrahams ett, derfor hans barn. Men i Isak skal nevnes deg en ett. Det er ikke kjødets barn er Guds barn, men løftes barn er Guds barn.» Løftes barn er Guds barn. Jeg leste denne etten er Kristus. Det er i den sammenheng som jeg nevnte, som Kristus er kommet fra etter kjødet, det er i Romerbrevet 9 kapittel. Men i Isak skal nevnes deg en ett. Den etten, det er Kristus. Den etten, det er Kristus. Du vet, han taler der, Paulus i Galaterbrevet, jeg skal ikke komme inn på hele den sammenhengen som vi godt kjenner alle sammen, at Abraham hadde to sønner, en med trellkvinne og en med den frie kvinne. Og vi, sier han der, vi er den frie kvinnes barn. Vi er ikke født til trelldom. De andre, de er født til trelldom. De som er født etter, som ikke er født i Isak i Kristus, de er født til trelldom. De kan ikke komme ut av det. Han løskjøpte de andre. Og det, denne etten, sier han, det er Kristus. Det er de som hører til Abrahams ett. Det er denne etten som Paulus da, i dette verset som jeg holdt på med, det 7. verset i 1. kapittel i Efeserbrevet, kaller oss i hvem vi har forløsningen ved hans blod. 1. Peter 2,9 sier at dere er en utvalgt ett. Et kongelig presteskap, et folk til eiendom, kalt til å forkynne hans dyder, som kalte oss fra mørket til sitt underfulle lys. Han sier at dere er en utvalgt ett. Så er det spørsmålet, hva dreier denne syndenes forlatelse seg om, som vi leser om her i det 7. verset? I hvem vi har forløsning i hans blod, syndens forlatelse etter hans nådes rikdom. Jeg satt og slo opp en del av de ordene. Det er i Rombrevet 3 og vers 24, så dreier det seg om at han kjøpte vår rettferdighet. Han kjøpte vår rettferdighet. Der står det, de ble rettferdiggjort uforskyldt av nåde ved forløsningen i Kristus Jesus, som Gud stilte til skue i hans blod, som en nådestol ved troen, for å vise sin rettferdighet, fordi han i seg lagmodig hadde båret over med de synder som før var gjort. Han sier altså at han kjøpte rettferdighet uforskyldt av nåde ved hans blod. Så har du altså fått en rettferdighet som du ikke har fortjent, ikke arbeidet frem til, ikke gjort noe for å få, men ufortjent av bare nåde, har han ved forløsningen betalt prisen for at du og meg sitter her i dag 100% rettferdig. Finns ikke noe flekk eller lyte? Uansett, så er det ikke det. Det er sånn som det er. I vår stilling i Kristus, så er det sånn. I vår stilling i troen, som skal være grunnlaget for hvordan vi forvalter det liv vi har fått, som vil bringe lønn når vi en dag skal... Jeg skrev jeg svar til noen i dag på nettopp på det. Dette med lønnen. Det første som skjer, det er at vårt legeme forvandles, og vi blir rykket opp i syre på luften. Det første vi møter, det er å møte Jesus. Det er det første vi møter i opprykkelsen, i oppstandelsen, på den dagen som de døde kristne oppstår, vi skal opprykkes. Det første vi gjør, det er vi møter Jesus. Vi møter ham på syren. Det neste, at han fører oss frem til sitt Kristi domstol, som er en belønningsdomstol. Det er ikke en fordømmelsesdomstol. Det er ingen fordømmelse for den som er Kristus. Den er over. Vi er 100% fri. Ingen fordømmelse. Men der skal lønnen for hvordan dette livet som han kjøpte oss og gav oss, hvordan det ble forvaltet. De pund som han gav oss, hvordan det ble forvaltet. Sånn er det. Så står det i Titus 2. kapittel 14 vers, forløsning og frigjørelse fra syndens makt og hans eiendomsrett over oss. Det er beskrevet som han som ga seg selv for å forløse oss fra all urettferdighet og rense seg selv et eiendomsfolk nidkjær til gode gjerninger. Det er det som vi var inne på i sted også, i forbindelse med åpenbaringen 5. kapittel om bokrullen som Jesus alene var retten til å åpne, dette skjøte som du og meg har vårt navn i fra evighet. I Romerbrevet 8 så ser vi at forløsningen, prisen som ble betalt med Jesu blod, den innbefatter forløsningen av vårt jordiske legeme. Ditt jordiske legeme er ikke forløst slik som du og meg sitter her. Det er fremdeles under forgjengelighet. Det er fremdeles slik at vi sukker under byrden at det legemlige jordiske hus brytes ned.
Sånn er bare det. Men han står, han som er pante på vår arv. Jeg siterer til Efeserbrevet 1 og vers 14, som du har rett foran deg her. Han som er pante på vår arv til eiendomsfolkets forløsning. Hans herlighet til pris. Det er en liten teologisk fortolkning i oversettelsen av det ordet. Og hvis du går til den greske grunntekst som Efeserbrevet er skrevet på, så står det ikke det at han er pante på vår arv til eiendomsfolkets forløsning, men der står han som er pante på vår arv til eiendommens forløsning. Eiendommen. Så i eiendommens forløsning ligger oss som individer, men det ligger noe langt mer også. Det ligger noe langt mer. Hans herlighet til pris. I Matteus 19, vers 28, sier nemlig Jesus, Peter sier, vet du, etter den rike ynglingen har gått, vet du, og ikke vil selge alt han eier, så sier Peter, hva skal da vi få, vi som har solgt alt vi er? Vi som har forlatt kjæring og unger og mor og far, vi som har forlatt alle, forfølger deg. Hva skal da vi få? Vi har forlatt fiskebåten, vi har forlatt yrket vårt, vi har forlatt tollbuden, vi har forlatt alt som vi var opptatt med og som vi tjente penger på. Hva skal da vi få? Så sier han, sannelig sier jeg dere, dere som har fulgt meg, skal i en fødelsen, når menneskesønnen sitter på sin herlighetstrone, også sitter på 12 troner og dømmer Israels 12 stammer, og hver den som har forlatt hus eller brødre eller søster eller far eller mor eller barn eller akre, for mitt navns skyld, skal få mangfold igjen og arve evig liv. Ser du? Det som han sier altså, det er at der kommer en dag da denne verden skal gjenfødes. Dere skal gjenfødelsen. De var jo gjenfødt. Det var ikke gjenfødelsen, det var ikke på pinsedag. Men den dagen som hele verden skal gjenfødes, fødes på ny, en ny skapning, en ny skapelse. Den dagen, sier han, og den dagen skal dere sitte med meg og dømme Israels 12 stammer. Men han sier, den som har forlatt hus og brødre og søstre, far eller mor, eller barn, eller akre, det vil si sin egen eiendom, skal få det rikelig igjen. Når det som jeg har kjøpt med mitt eget blod, gjelder en ny himmel og en ny jord, og dere skal ha en oppgave og noe å forvalte, stillinger å gå til. Det er ikke slik at vi alle sammen skal være like i den evige verden. Det taler Bibelen veldig mye om, og det har vi vel vært inne på til det kjedsommelige å oppleve på å si. Men vi forkynner det med lønn, for de andre forkynner det ikke. De gjør ikke det. Hørte aldri om det når jeg vokste opp. I menigheten hørte aldri om det. Hørte aldri en predikant som prekte om lønn. Det var liksom bare om du kunne komme så vidt inn forbi dørtreskelen i himmelen, så døra klappet igjen bak deg, ikke foran deg. Det var liksom klue. Skal være glad jeg, om jeg får lov til bare å slippe inn av henne. Som du har så en annen slalomkø og kan ege deg fremover etter hvert. Det er den posisjonen der som de tror på. Det er ikke sånn det. Av alt dette som skjer i forløsningen, og Jesus brakte forløsningen med sitt blod, så er det i en forstand skjedd. Fullkomment, det er fullbrakt. Og i en annen forstand, så er det altså enda i sin utvikling. I en forstand så er vi fullkomne, og det er sant. I en forstand så har han kjøpt oss fri fra all urettferdighet og satt oss inn i den fullkomne rettferdighet. I en forstand så er vi satt i himmelen. I en annen forstand så er vi visst her nede. Så det er den der dualismen i det. For derfor ser du at det som vi leser i det 14. verset, han som er pante på vår arv til eiendomsfolkets forløsning, hans herlighet til pris. Hvis du går til det fjerde kapittel, som vi kommer til så etter hvert, og det 30. verset, så står det, gjør ikke Guds hellig ånd sorg, han som dere har fått til innseil til forløsningens dag. På en måte altså er vi forløst, på en annen måte så venter vi på forløsningens dag, når dette skal på en måte til fulle ratifiseres, og til fulle vise seg virkningen av. Og det er det som er åndens virksomhet med oss. Det er at vi er forløst 100% i Jesu blod. Gjennom åndens virke helliggjøres vi inntil forløsningens dag. Har du tenkt? Ja, det er sånn står det. Men jeg slår det opp i grunntekstordene som jeg har. Inntil forløsningen av eiendommen. Og det innbefatter noe mer enn folket.
Det innbefatter det som de skal besitte evigheten. Nye himmel og den nye jord, med de stillinger og posisjoner som vi da skal få inntil forløsningens dag. Så den endelige forløsningsdagen, den er ikke kommet. Men la meg si, ut fra 1. Korinterbrev, notert det her, 1. Korinter 6, vers 19-20, at er du forløst, er du kjøpt? Er ikke det herlig? Så han kjøpte meg fri fra forbannelsen, fri fra urettferdigheten. Han kjøpte meg inn til hellighet, og han kjøpte meg inn til fullkommen rettferdighet. Ikke det underbart? Det er jo en underbart sannhet. Men det som kanskje ikke er like så underbart å tenke på, da, det er at han kjøpte oss, så tilhører ikke vi oss selv lenger. Vi har mistet altså eiendomsretten. Hvis vi fremdeles hevder eiendomsrett over oss selv, så underkjenner vi at han har kjøpt oss. Og det er det som der står der i, det nevnte i 1. Korinter 6, 19-20, eller vet dere ikke at deres legeme er tempel for den hellige ånd som bor i dere, og som dere har ifra Gud, og at dere ikke hører dere selv til, dere er dyrt kjøpt, er det Gud i deres legeme. Vi var syndens treller, Rombrevet 6, og ikke minst 7, taler jo veldig sterkt om det, at vi var syndens treller. Og så er vi altså satt over i en ny tjeneste, hvor vi ikke lenger er treller. Jo, visst er vi det. Det er jo bare det som er så sørgelig herlig. Det er at nå er vi Kristi treller. Du ble kjøpt fra et trellemarked over et annet trellemarked. Du tilhører ikke deg selv, du tilhører han som kjøpte deg. Og det er jo ganske alvorlig. I Efesbrevet 2 og vers 2, så står det her, vet du, som der fordom vandret i etter denne verdens løp, etter høvdingen og lutens makter, den ånd som nå er virksom i vandringsbar. Altså, vi var, før vi ble frelst, treller i verden, treller under luftens makter, treller under åndsmaktene i himmelrommet. 1. Korinter 7, og vers 22 og 23, står det, for den trell som er kalt i Herren, er Herrens frihete. Like seg også den frie som er kalt Kristi trell. Der er dyrt kjøpt, blir ikke menneskers treller. Han sier, den trell som er kalt inn i frelsen, han er Herrens frihete. Så kan det være at du fortsatt må være trell hos din arbeidsgiver på den tiden. Var ikke det at du ble frelst automatisk, at du kunne bare si goodbye til eieren din, slaveeieren? Du måtte være der og trelle. Men han sier, selv om du er trell der, så er du ikke det. Du er Herrens frihete. Du er blitt Herrens trell. Du er blitt Herrens trell. Det er det han veldig sterkt underskriver det. Like seg også den frie som er kalt Kristi trell, der er dyrt kjøpt, bli ikke menneskers treller. Hvilket betyr, som Peter sier i sitt i forhør av de troende, av apostlene der, i Apostlenes gjerninger 4, vel, så sier han at til de som dømte de religiøse dommerne, døm selv, skal vi lyde Gud, eller skal vi lyde mennesker? Vi må lyde Gud mer enn mennesker. Og så er det en som er trell i jobben, står om for sin Herre, og denne Herren sier, du må gjøre det og det, så må han gjøre det, hvis det ikke bryter med den øverste Herre. Hvis den øverste Herre, som er hans eneste egentlige sjef, sier noe annet, så må han si til sin slaveier, jeg kan ikke gjøre det, for jeg står under en større Herre enn deg. Han er altså Kristi trell. I Galaterbrevet 3 og vers 13, og kapittel 4 og vers 5 også, så er det Kristus kjøpt oss fri fra lovens forbannelse, for at han kunne kjøpe dem fri som var under loven for at vi skulle få barnekår. Han kjøpte dem fri ifra. Det greske ordet for fra er ek, som betyr ut ifra. Altså det er noe som vi er kommet ut ifra. Ikke bare teoretisk, men du har forlatt det. Det er et område du har forlatt. Han kjøpte oss ut ifra loven for at vi skulle forbanne. Kjøpte oss ut av lovens forbannelse. Vi er ut av loven. Det er noen troende som ikke ser det. De tror vi er liksom i loven med en måte med Guds hjelp. Må Gud hjelpe meg i dag, så jeg ikke bryter loven. Det har ikke noe med det å gjøre. Det har med en helt annen livsstilling å gjøre. Alt det taler Galaterbrevet i detalj om. Så vi skulle bli kjøpt fri for at vi skulle leve for ham. En vanlig slave kunne jo kjøpe seg selv så mange ganger. Han kunne jo stilles opp på slavemarkedet. Hvis slaveeieren ikke hadde brug for han lenger, hadde trengt noen penger, så kunne han bare selge han til en annen som var ute på jakt etter slaver, og fornye stallen av slaver. Det kunne han jo gjøre. Og med forskjellige hensikter.
Det som Bibelen sier, det at vi kjøpt ut av slavemarkedet. Vi kommer aldri mer tilbake til slavemarkedet. Det ikke sier at Kristus, ja, jeg leier den slaven, så nå setter han tilbake til salgs. Han har løskjøpt oss for evig. Det ikke noen mulighet til å komme tilbake, at djevelen skulle gi et nytt bud på det, og få noen agenter til å kjøpe det. Vi kommer aldri tilbake. Vi hans evige eiendom. Vi evig trell. Kjøpt med hans blod. Kjøpt til evig trelldom. Som Israels folk i Egypten, de ble kjøpt med blodet fra Jesus, som symbolsk var i påskelammet, husker du? Det var Jesus som hang der, som ble slakta. På den 14. dag i måneden, mellom de to aftenstunder, så slakta de dette ett års gamle lammet, som var et bilde på Jesus. Og så smørte de blodet på dørstolpen og det øverste dørtreet, hvilket vil si, de smørte det over sitt navn. Hvis de hadde et navn på døra, så smørte de blodet. Hvis de hadde noe identitet på huset, de smørte det under blodet for å identifisere dette huset er i lammet. Dette har sin tilflukt i lammet. Det er lammet som vår identitet, det er blodet som vår identitet. Og så kan du si at uansett hvilke feil dette folk gjør, for de gjorde jo nesten bare feil, under vandring. Det var jo herlig at de ble utfridt gjennom blod. Det var jo herlig at han lot dem marsjere gjennom vannet. Og det var jo mer eller mindre mot deres egen vilje at de ble døpt. De ville jo tilbake til Egypten. De syntes at dette ble for mye. Men altså, Gud lot verden presse dem gjennom vannet. Det var Egyptens herrer som gikk det og dyttet dem gjennom vannet, faktisk. For å se litt stygt. Så når de da kommer opp på den andre siden, så møter de jo bare... Da er det jo mara og knurring og bittre vann, og da er det jo, vi er inderlig lei av denne usle mat, og velger oss en høvding og fører oss tilbake til Egypt. Altså, da var det jo knurring, og det sier han jo i 10. kapittel, hvordan de hele veien, og de oppførte seg så uskikkelig som de kunne, og brøt alt som kunne brytes, og de bar med seg guden Molochs telt og Remfans stjerne. De hadde i tillegg til at de bar Guds helligdom tabernaklet, som var lagt etter Guds tegning, så bar de et telt som de reiste også opp et eller annet sted i leiren, hvor de hadde guden Remfan de tilba. Men det hadde de jo når de gikk der ute. Så kan du si at skulle ikke Gud ha straffet dem for det? Og sendt dem tilbake til Egypten? Nei. Det var aldri Guds tanke, uansett hvor mye gærenskap de gjorde, å sende dem tilbake til Egypten. Veien gjennom vannet var sperret. De ba om en fører som kunne føre. De ba faktisk i bønnemøter, men fører som kunne lede menigheten tilbake til Egypten. Men Gud nekta å svare på den bønnen. Og selv da det gjorde så mye galt, at Gud sa, ok, jeg vil aldri føre den tilbake til Egypten, men de kan ligge her og dø i ørkenen, de kan begraves i ørkenen. Så ropte Moses til Gud, og sa, da vil ditt navn bli vanæret, for da vil hedningene si, det var en Gud som klarte å føre dem ut, men det var også alt han klarte. Han klarte ikke å føre dem inn i noe, bare ut av noe. Og det er det som verden ser iblant så mange religiøse i dag. At det eneste de skryter at de ført ut av noe, men så har de heller aldri kommet inn i noe. Så sånn er jo det bedrøvelig. Men sånn er det. Sånn er det at vi finner det siden. Når de var kommet til Israel, så var de der en tid. Og så gjorde de så mye gærenskap at Gud måtte sende 10 stammer til Assyria, og 2 stammer måtte han sende til Babylon, ikke sant? De 10 stammene sendte han til Assyria, men aldri mer til Egypten. Veien til Egypt var stengt. Blodet stengte veien tilbake til Egypt. Men de fikk oppleve mange andre rundspring, og enda så valdrer rundt et eller annet sted i Europa, og Midtøsten og Nordafrika, så det er det. Han sa til dem når de kommer, som dere ser Egypten i dag, skal dere aldri se dem mer. Når dere sa goodbye til Egypten, så sa dere goodbye til det alt sammen. For Rødehavet, det dannet et vare skille. Kunne Noah noen gang si, Gud, jeg er riktig nok døpt. De ble døpt, vet du, dåpen som er arken som en motbilde, ikke sant? 2. Peters brev 2:27, han sier at i hvilken få, 8 sjeler ble frelst ved vann, det som også nå frelser oss i sitt motbilde, dåpen, som ikke er en avleggelse av kjødets urettighet, men en god samvittighetspakt med Gud.
ved Jesu Kristi oppstands fra de døde. Altså, når kunne Noah sett på andre siden og sa at, vet du, jeg ønsker meg faktisk tilbake til den gamle verden, til de gamle kaféen og til de gamle naboen og alt det gamle. Jeg ønsker meg tilbake. Kunne han det? Kunne Gud ha sagt, ja, da må vi bare rett og slett, hvordan skal vi gjøre det? Han ville sagt, nei, du skjønner, du har gått gjennom en dåp som det er ikke noen vei tilbake. Det andre gamle forganget, alt er nytt, ikke sant? Han sier at vi er begravet med Kristus. Vi er begravet med Kristus, ikke sant? Det gamle er forganget. Alt er blitt nytt. Og det er jo noe fint, er det ikke det? Ja. Så sånn er det at han sier om sitt fullbrakte verk, så sier han i Hebreerbrevet 10. kapittel og 12. til 14. vers, men han har frembåret ett offer for synder, og har deretter for alltid satt seg ved Guds høyre hånd. Og nå venter han bare på at hans fiender skal legge til skamme for hans føtter, for med ett offer har han for alltid gjort den fullkomne som ble helliget. Fine ord det. Sitter bare der. Skal du ikke gjøre noe mer? Ser du ikke hvor galt det går? Skal ikke gjøre noe mer. De som er kjøpte, de er kjøpt, og de kommer til å være her hos meg i evighet. Mm. I Matteus 16:16-18, Jesus svarte Peter, salig er du, Simon Jonas' sønn, for kjød og blod har ikke åpenbart det med min fader i himmelen. Og jeg sier det at du er Peter, og på denne klippe vil jeg bygge min menighet, og dødsrikets porter skal ta knekken på de fleste. Så ikke det? Dødsrikets porter skal ikke få makt over den. Det er garantert, de er kjøpt. Med en pris som aldri kan reverseres. Vi kommer aldri på markedet igjen. Det er kjøpt. Hvilken sikkerhet har vi så for dette? Først skriver vi inn til brev 1, vers 26-30, for å legge merke deres kallbrødre, at ikke mange vise etter kjødet blir kalt, ikke mange mektige, ikke mange høybående, men det som var dårlig i verden, sånn, har du hørt predikant sitere det? Sånn, det som var dårlig i verden, så ikke det. Det er det som er, så det. Ikke det som var, men det som er dårlig i verden, det utvalgte Gud seg, for å gjøre de vise til skamme, og det som er svagt i verden, det utvalgte Gud seg for å gjøre de sterke skamme, og det som er lavt i verden, og det som er ringaktet, det utvalgte Gud seg, det som ingenting er, for å gjøre til intet det som er noe, for at intet kjød skal rose seg for Gud, men av ham er dere, altså alle disse svake, som ingenting er, fattig, ringaktet, null og niks på bånd av bøtta, i ham er dere, i Kristus Jesus, som er blitt oss visdom fra Gud, rettferdighet, helliggjørelse og forløsning. Det er han som er prisen, som er betalt for alt dette skreppet av mennesker som ikke fortjener noe som helst ære. Som skrevet er, den som roser seg, han roser seg i Herren. Efeserbrevet 1:7 sier etter hans nådes rikdom som han rikelig gav oss. Vi klarer nok aldri helt å fatte det mektige verk som Gud har gjort, da han betalte prisen. Hva det ligger i den prisen? Ja. Det er liksom at de fleste tror, og det er jo ikke det at jeg skal prøve å gjøre det lett å synne. Det er det ingen som heller tror at det er. Men det kan synes så lett å gå inn i det, men det er ikke så lett allikevel for den som rammes i det. Men det er liksom sånn at de fleste troende, det var den oppfatning som du liksom på en måte ble. Det ble kanskje ikke sagt, men så veldig tydelig, men det var det som satt igjen, at kom til Jesus. Alt hva du har gjort av jævelskap, alt hva du har gjort av feil og alt, alt sammen er tilgitt, bare du kommer ned frem til denne benken her, helst her, og bøyer deg ved den stolen der, og den der, for å komme ned og legge hendene på det der, og be, så er alt sammen tilgitt. Der og da, det var jo sant. Men du fikk aldri høre at alt som du siden kom til å gjøre, ble tilgitt også på Golgata i samme akt. For det som siden skjedde, det måtte du mer eller mindre som den katolske kirke betale litt avlat for. Det viser at du har blitt snillere gutt. Det viser det som ellers så fikk du på pelsen. Sånn var i hvert fall den oppfatning som jeg i min ringe forståelse fikk av det. Det var ikke slik at Jesus, når han sa det er fullbrakt, så var det fullbrakt for alt som var gjort, alt som skulle gjøres, var for alt sammen. Det er det som er det fullbrakte verk. Forløsningen, han tok det ikke på avbetaling. Og får jeg først betale for det han har gjort, så får jeg ta en liten oppgjør fra da til da med det han kommer til å gjøre etter hvert. Alt ble betalt cash
i det som vi har, var inne på, som er forløsningen. Er du enig i det? Amen.